Dette er video 8 i en serie om Snåsamannen. Myte nummer 8. Selv om ikke Snåsamannen kan helbrede, så gir han folk en placeboeffekt. Og det er vel bra. Jeg snakket litt om dette i forrige video, i video nummer 7, men jeg skal utbrodere litt mer. Folk har en idé om at hvis du går til alternativ behandling og Snåsamannen, så opplever du en placeboeffekt. Altså når folk sier de er blitt bedre, så er det bare placeboeffekt. Og jeg skal ikke nødvendigvis si bare en placeboeffekt, for placeboeffekten kan ha positive effekter som er nyttige i enkelte sammenhenger. Det skriver jeg mye om i boken min, placeboeffekten. Men det er nok ikke helt sant at folk nødvendigvis opplever så sterk placeboeffekt av å møte Snåsamannen. Det de nok egentlig opplever er det vi kaller regresjon mot normalen, som er et statistisk fenomen. Det var en forsker for mange år siden som oppdaget at foreldre som var veldig korte av vekst, hadde en tendens til å få unger som var litt høyere enn seg selv. Og tilsvarende, foreldre som var veldig høyere av vekst, hadde en tendens til å få unger som gjerne var litt lavere enn seg selv. Altså hvis det var ekstreme utslag, enten det var veldig høye foreldre eller veldig lave foreldre, så ville gjerne avkommet ligge litt nærmere normalen. Og innenfor medisin så er dette jo et ganske kjent fenomen. Hvis du for eksempel er, la ikke ta et banalt eksempel, du er forkjølet, du hoster veldig mye, så begynner du med å telle hostingen din og måle hvor mye hoster du per kvarter for eksempel, for å se om hosten blir bedre eller verre. Hvis du måler dette over et døgn, så er det ganske naturlig at hvis du kommer til et punkt, la ikke si klokka 2 på natta, der du hoster veldig, veldig mye, sånn at det er et ganske ekstremt utslag i denne kurven du eventuelt måtte tegne, så er det ganske sannsynlig at du neste gang du måler vil hoste litt mindre. Altså når du har et ekstremt utslag, enten veldig høyt eller veldig lågt, så er det statistisk sannsynlig at det er litt nærmere gjennomsnitt eller normalen på neste måling. På folkemunne så kaller vi igjen dette når ting er på sitt verste, ja så kan det bare bli bedre. Og det er ofte det som skjer når folk oppsøker alternative behandlere. Det er folk som gjerne har vært syke i lang tid, de har gjerne prøvd behandling nummer 1, 2, 3, 4 og 5, og så går de til nummer 6, og så etter den så føler de at de blir bedre. Ergo så må jo alternativ behandling nummer 6 ha helbredet de. Problemet er bare at hvis du hadde stokket litt om på dette og utførte behandling nummer 6 som nummer 2 og nummer 2 som nummer 6, så ville nummer 2 fått æren for den samme bedringen, selv om det er to helt forskjellige behandlinger. Det kan ofte være ganske tilfeldig hva du gjør rett før du blir frisk, men det er veldig naturlig som menneske at vi gir æren for en sånn endring i livet eller en forbedring i helsen til det siste vi gjorde før dette skjedde. Så folk som oppsøker Snåsamannen vil nok også ofte føle en bedring etter de våre og sånn. Rett og slett fordi de fleste symptomer vil gå over i perioder eller bli svagere før de kanskje blir verre igjen. Og det gjelder jo spesielt kroniske sykdommer, der man ofte ikke har noen god behandling. Folk som går med smerte eller forskjellige typer ubehag over lengre tid, vil som regel ha gode og dårlige perioder. Og folk som er syke, og gjerne kronisk syke, de sitter jo sjelden på hendene og ikke gjør noen ting. De prøver veldig ofte mange typer behandlinger. Og dette kjenner jeg til for mitt eget liv, folk jeg kjenner og historier og mailer folk har sendt meg. Folk går til mange forskjellige behandlinger, før de til slutt finner noe som virker. Og da er de så overbevist om at akkurat den behandlingen virker. Men egentlig så er det bare at det siste du prøver før du går inn i en naturlig bedring, får æren for dette. Selvfølgelig kan det være mer komplisert, for veldig ofte så handler jo sykdom og helse om måten du velger å ta det på, og måten du føler deg. Så for eksempel smerte er jo veldig subjektivt. Hvis du får troen på at smerten ikke er så ille lenger, så kan faktisk smerten oppleves som mindre. Og det er kanskje verdifullt i seg selv. Men det handler jo mer om hvordan du selv tenker og psykologi, enn det handler om ren somatisk eller biologisk endring i kroppen. Og så vet vi jo også fra historier fra hele verden at Snåsamannen er jo ikke unik. Det finnes Snåsamenn over hele verden. Og når folk som Snåsamannen blir testet for evner de påstår å ha, veldig konkret, så klarer de aldri å gjøre dette når du faktisk fjerner muligheten for juks eller tilfeldigheter. En annen årsak til at folk som er alvorlig syke, for eksempel har kreft, føler at Snåsamannen eller alternativ behandler hjelper, er at kreftbehandlingen kan virke ganske sent. Et eksempel er at for eksempel får du stråling for en kreftsvulst i hjernen, og så kan du gå en stund etterpå og sjekke om den svulsten begynt å krympe, så ser du nei, ingenting skjer, så tenker du nei, det virker ikke. Og så tenker han at ja, da oppsøker jeg en healer, eller en homeopat, eller Snåsamannen.
Og så går de til den, og så plutselig en stund senere, så begynner plutselig svulsten å krympe. Og så tenker de at, åja, det var fordi jeg gikk til en healer, at det var healeren som hjalp meg, ikke denne forferdelige skolemedisinske behandlingen. Realiteten er at veldig ofte så kan det være en forsinket effekt. En sånn kreftsvulst kan for eksempel på en måte dø, men fortsatt være synlig på en scanning, og det kan ta tid før den faktisk forsvinner ifra hjernen. Og det kan misforstås av folk og oppleve som at behandlingen ikke virker, og når de da oppsøker en alternativ behandler, så får de inntrykk av at det er den som hjelper dem. Og folk er veldig glad i å ta kontroll over sitt eget liv. Jeg snakket med en fyr som hadde kreft i urinblæra. Han mente at han hadde blitt helbredet av healer Svein Magne Pedersen. Når da ringte han og spurte litt om dette her, så viste det seg jo at jo, han hadde ringt til Svein Magne Pedersen og mottatt forbønn over telefonen, og dette hadde da helbredet han, for kreften ble vekke. Men så nevnte han i en bisetning at han hadde jo også fått cellegift. Og den cellegiften er veldig effektiv på den type kreft. Så det var nok cellegiften som gjorde han frisk, men han ønsket at det skulle være Svein Magne, for det resonerte med hans tro på Gud. Og dette er mennesker veldig flinke til, at vi ønsker ikke helt at denne her kalde, kliniske, forferdelige skolemedisinen skal være det som redder dere, for det er jo på en måte påtvinger dere av andre. Det valget vi tar selv, som kanskje er utradisjonelt og oppleves som litt modig, for eksempel å ringe snåsamannen, det ønsker vi skal hjelpe, og det gir jo en mye bedre historie. Så hvis du har fått ekte medisinsk behandling, og så etterpå oppsøker snåsamannen og blir frisk, så får jeg veldig gjerne snåsamannen æren for dette. Men igjen, hver gang du saumfører sånne historier, så viser det seg jo at personen har fått god behandling, og det er det som egentlig gjorde personen frisk, eller de har ikke egentlig blitt friske i det hele tatt. Så denne placeboeffekten som folk hevder at snåsamannen gir, den er nok relativt marginal, og den er definitivt ikke verdt alle ulempene en sånn type innbilt behandling kan gi, som jeg snakket om i tidligere episode. Det har alvorlige skadevirkninger, og en mild placeboeffekt for enkelte mennesker er ikke godt nok til å legitimere og drive den type svindel. Til slutt, sjekk ut linkene under her. Der kan du lese mye mer om snåsamannen, og så kan du abonnere, like og dele hele den sulamitten. Kom igjen! Thank you.